En av fem ungdommer i nabolaget ditt kan fortelle deg om en eller flere hendelser der foreldre har vært voldelige mot dem. Jeg vet ikke helt når det startet, men jeg kan ikke huske et liv uten overgrep. For meg var det helt normalt, og jeg trodde det var sånn det skulle være. Pappa sa at det var hemmelig. Han sa at det var jeg som ville det. Fortsatt er det sånn at når jeg snakker om det, er det som om jeg snakker om noen andre. Og hvis jeg skal være den lille jenta, da blir det for vondt.